Da skal vi se på hvordan vi fysisk kobler opp et IO-kort mot en CPU, og setter inn kortet og laster det ned online. Først får vi se litt grann på hvordan dette her er koblet opp. Dette her er koblet opp. Så her er CPU-en. Det er 24 volt inn på CPU-en her nede. Og så er det koblet 24 volt derifra, og så over til den nederste. Vi må ta den vekk. Sånn. Til den nederste på IO-kortet. Hvis den ser nede her. Skal vi se om vi har litt lys vi kan flytte bort her. Nede der. Sånn. 24 volt der. 24 volt der. Her kan du laske over så får 24 volt der. Du kan få 24 volt opp her. Det som er gjort i tillegg er at en pluss 24 volt tatt ut på en tamp. Skal vi se hvis det kortslutter nede her. Sånn, så kommer det et lys på der. Det er 24 volt til inngangen. Det var det en kan se oppe i lokket på hvor den skal kobles. Der er det nederst. Her ser dere det står 24 volt og 0 volt oppi her. Så går det 24 volt opp, og så er det en bryter her. Så jeg simulerer bryterne. Skulle du ha fast og hatt en bryter på her, så kunne jeg skrudd dette der av og på. Sånn. Sånn så er dette koblet, og du får en grønn lys der nede som indikerer at 24 volten er på her. Så nå leter jeg igjen disse her. Sånn. Jeg har ikke noe rekk bak, men det henger ihop. Og det er lys, og den blinker grønt. Så det der betyr at han har ikke noe konfigurasjon. Så får vi se om vi klarer oss å få til å sette på plass et kort. Her har vi forberedt lite grann der. Det kortet som står der er den typen her. 3224 volts DC, high feature. Og det står på fronten på kortet. Akkurat det nummeret står opp på fronten på kortet her. Så det står der. Sånn. Så hvis vi nå prøver å finne tak i dette der kortet, når vi har funnet det, og drar det inn der. Sånn. Det er sånne feiler hvis du tar klær her, så forsvinner det, så du ikke sitter seg på gamle feil. Adresse 0-3. Sånn, det står på rette slotten. Og så får vi se, det vi må gjøre nå er save. Det må gjøre av og til. Compile. Sånn. Og så laste opp dette her. Denne her CPU-en som jeg har, den er defekt. Han klarer ikke å snakke med IO. Men vi kan demonstrere dette her med å laste ned hardware-endringene. Sånn. Jeg henger på denne her CPU-en. Sånn. Hva du vil gjøre her. Han sier litt. Device connected to an enterprise network. Connected to internet. Sånn. Det er jeg faktisk. Så du får litt sånn, det er ikke noe protection. Det eneste jeg gjorde var å sette opp, når jeg sette opp CPU-en, var å sette IP-adresse. Ikke noe sikkerhet, og det må en være obs på. Men det var ikke det vi skal vise nå. Load. Stopp. Start module. Finish. Sånn. Og hvis vi nå går og ser på den her, nå driver han oss og starter opp, og så får vi se hvordan dette går. Sant? Det blinker. Denne her, det er rødt. Den der blinker fremdeles. Han har ikke fått noe. Nå kan vi sitte med diagnose her. Vi ser vi har fått noen sånne feil der. Men nå er det her greiere å så gjøre i Thea Portal når vi er online. Jeg kan ta gå online. Jeg hadde ikke trengt å gjort det. Så kanskje han vantar med dette her, eller om han forteller med noe. Her får du sånn rødt. Den der her, skiftnøkkelen og nøkkelen der sier at det er et service request. Og vi kan jo gå og se hva som er her. Vi skal se der nede også. Men hvis vi tar i diagnostic buffer. Hardware component not available due to type mismatch. Du ser her blinker det rødt også, så det er feil. Dette er ikke programmet som den her CPU-en har. Tar ikke så mye tid. Type mismatch. Men her er det som står på fronten på kortet er identisk med det som er sett i
prosjektet offline. Så her er det noe, det er noe feil med den her CPU-en her. Den kunne prøvd for å oppgradere firmwaren på den, men denne skala 182, jeg tror ikke det er noe nyere. Men dette her var for å demonstrere at dette her ikke virker. Det vi ville nå ha gjort, var det at vi ville lage oss til en digital inngang, og så ville vi brukt denne her ledningen her, og så kortslutt nedover, bare for å demonstrere at, eller for å se om vi fikk innganger på dette kortet her. Normalt så ville jo sånt ha blitt koblet til en prosess selvsagt. Skal vi se hva han sier her nede. Local modules, vi har en, og det er denne som er feil på, han kjenner den her og her. Sant? Den der, den mener han er i orden, men CPU-en, han, nå er jeg inne i den her device configuration igjen, nå er online, sant? Så han sier at det er feil på den her CPU-en der. Den der nøkkelen, det bare indikerer det er det samme som det der røde lyset som står og blinker der oppe. Sant? Det er det han indikerer her. Og at han er rønn, det er det grønne her. Sant? Og det kortet der er i orden, men det blinker, men han har ikke fått konfigurasjonen. Sånn. Så da kunne han feilsøke litt på dette her. Og det som jeg sa, akkurat den CPU-en jeg har, den er defekt. Den klarer ikke å snakke med noe i jo. Og det er derfor jeg har han her, da han er ikke i bruk. Men han kan bruke han til å demonstrere litt. Ja. Så det vi nå så på, det var at vi hadde en CPU. Vi har tatt et IO-kort, koblet sammen med bakbussen, med et sånt U-element. Det kan vi for så vidt se på, hvis jeg er forsiktig her. Og hvis den klarer å se det, disse der, hvis ikke når den helt rundt. Det her er et sånt her element som henger her. Den firkanten der. Som kobler ihop bussene her. Og her kunne jeg koble videre og bortover og flere IO-kort. Ja. Det som lønner seg her er et veldig lite skru her når du skal koble. Det holder akkurat til å koble sånne ting som dette her. På dette. Ja. Men det er også, altså det står i frontpluggen, det står hvor det er power, altså det som er hot, 24 volt, alltid rødt. Og så står det, hvis det ikke er fargekode på det, så står det hva som skal komme da. 24 volt L+, i denne verden her, da, og så er det 0 da. Men det står frem også. Ja, og så fant vi kortet i hardware-katalogen, sett inn i rekken vår, lastet opp. Feil på CPU-en, så han kom ikke i gang, blinkende rødt, og så gikk vi inn i diagnosebuffer og ser jo ok. Han mener kortet som står der er ikke det han sier, men det står hvitt eller det samme på frontpluggen på kortet, som det som jeg har sett inn i HAVE-prosjektet og lastet opp. Men som sagt, det er feil på CPU-en. Da så vi det var feil, og så kunne vi gå inn i diagnosebuffer, ser han jo ok, det er jo en modul han ikke kjente igjen. Det er også problemet til denne her CPU-en, han kjenner ikke det igjen. Og så kunne vi også gå ned under det som heter Local Modules. Modules i prosjektet, det var den her nede. Den som er der. Local Modules kunne vi gå til og få informasjon om det. Da var vi online i det, vi sette inn kortet og det viser han. Så det er et veldig bra programsystem dette for oss å finne feil i. Ja, så dette var en rask demo av dette der.